Vi har hatt en, ja, det forresten, det det dag 4? Jeg husker faen ikke hvilken dag det lenger. Jo, da får vi begynt på mandag. Da det torsdag, og det en uke, det en jævla uke til premiere. Eller om nøyaktig en uke, så vel vi... Kanakas, tror jeg? Nei, da ligger vi i sengen og sover etter ja. Å ha dratt hjem fra premierefest veldig... Vi har ikke dratt på premierefest engang. Nei. Vi dro rett hjem. Hva faen? På revyen så går vi mye i sokkelesten, og derfor blir sokka vår liksom fucka. Jakob for eksempel, han eier ikke en sokk som ikke har hull i seg. Men jeg klarer ikke å gå med sokker som har hull, så jeg må bare drite i det egentlig. Vil du ha en sokk? Hører jeg da akkurat sokken din? Ja, og hva faen vil du ha den? Yes. Du kan få den. Det er kult da, vi filmer oss selv på videodagbok mens vi ser på oss selv på videodagbok. Det er multitasking her. Å herregud, jeg orker ikke. Du er så flink til å redigere, Kongsrud. Å nei! Jakob, vi har fått sånn batteri-power failure. Ser du det? Blinker. Blinker, blinker, blinker. Men da kan du være med på... Da skal du få æren å bruke opp batteriet mens jeg pusser tenna. Er ikke det spennende, Kongsrud? Hvor setter jeg den her da? Dette er badet, by the way, vil du se. Do. Vask. Speil. Stasj. Skap. Dusj. Og ja, det er jo akkurat så lite. Skal meg hår. Hvordan ble dette? Det var ikke så mye lett, grannet. Det er kul vinkel. Nei. Det får bli håndholdt, altså. How to pusse tennene med en hånd. Ja, faen, jeg zoomer helt inn da. Se, en hånd. Funker fint. Skal vi se.